Mitt navn er Sindre Vik Nordby, og jeg skal nå invitere 5 kjente skiløpere. Altså, Oddbjørn har jo, det er litt sånn dingeldangelteknikk. Alt slenger og dingler hit og dit, spesielt hodet hans. Så det er egentlig bare å gå og være litt lærløs i leddene i kroppen. Teknikken til Petter Northug er jo veldig, han er jo veldig kalvbeint, så veldig smal i knærne. Og albuene hans er veldig brede, så det er veldig karakteristisk det da. Det er veldig få som er kalvbeint, og det er veldig få som går så bredt med albuene. Så det er veldig lett gjenkjennelig akkurat det. Tore har en teknikk som, ja, det er vel, kan vel kalle den feminin da, siden den går sånn ut med rumpa ved hver side. Det er vel ingen annen som gjør det. Så det er en litt feminin teknikk på Tore da. Eldar er jo veldig hoppete. Hopper veldig mye, og når den er oppe i lufta, så er overkroppen altså dønn rett. Helt rett sånn, sånn skrått, så er det å ha armen rett foran seg. Og den er veldig sånn, veldig nær på hodet. Emil har jo veldig brede armer. Så det er ganske avstand på de. Og så har han en veldig sånn fin gyng i hofta, som danser litt sånn lett og fint i siden. Så, og albuene går litt inntil. Og din egen stil, du skal gå World Cup i drama? Jeg tar de beste bitene fra alle.